Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's... Av spenningsplasteret. Ok, den første plassen i gullølen, den går til. Steffen Jakobsen! Ja, gratulerer til Steffen Jakobsen, som da står I gullvellen, og så må vi si takk til Milløv. Farida! Klar for finalen 19. februar Det Farida! Oi, oi, gratulerer til Farida, og så må vi si tusen takk for innsatsen, Steffen Jakob.